Stjernens trener har uttalt at Lillehammer er årets overraskelse. Men det var LIK som ble overrasket av Stjernen i går. Etter å ha spilt i bare 1.35 ledet Stjernen med 2 mål. Ligger under 2-0 etter 1 minutt og 30 sekunder. Det er liksom ikke så artig når vi skal spille hockeykamp. Da blir det handicap. I andre periode er det Lillehammer sin tur til å score 2 kjappe mål av henholdsvis Jarle Nesse og Lars Hammerseng. Men Stjernen kommer tilbake og fastsetter sluttresultatet til 2-3. Og dette til tross for at Lillehammer hadde mange muligheter til å utligne, blant annet på straffe. Jeg synes vi har fått en bra start på årets liga. Med seier og Vålerenga hjemme her var kanskje høydepunktet så langt. Klarer å krige til oss en seier i Bergen, og så er vi nær på å ta noen poeng i hvert fall fra Stjernen i dag. Jeg synes på papiret så har vi den kanskje sterkeste lag i Eliteserien. Hva er forskjellen på fjorårets Lillehammer og årets Lillehammer? Ja, vi har fått et mye mer voksent lag. I fjor hadde vi vel 2 juniorfemmer omtrent. De har fått et år til på baken, samtidig som vi har fått flere etablerte spillere inn, både fra utlandet og fra Norge, som tilfører veldig mye positivt. Så jeg tror det skal se veldig bra ut. Kapteinen tror laget kan slå godt ifra seg i årets serie, og målet er klart. Ambisjonen er sluttspill. 8. plass. Klarer vi det, så skal jeg være veldig fornøyd, tror jeg. Men både jeg og flere andre har uttalt tidligere at vi kan nok overraske positivt. Det tror jeg. Så om vi klarer å karre oss en 6.-7. plass, så skal jeg være veldig fornøyd. Om laget klarer dette, gjenstår å se. De økonomiske forutsetningene ligger i alle fall til rette. Millionoverskuddet som ble presentert på årsmøtet tidligere i år er med på å skape en trygghet i laget, mener kapteinen. Vi kan konsentrere oss om idretten og ikke det med penger og sånn hele tiden. Så det er klart, da kan vi konsentrere oss om å prestere på isen. Det er viktig for oss.